Hejsan! Då är vi klar. Det är tisdags eftermiddag I maj och idag så har jag några spanska ostar från norr I Spanien, från Asturias, som var så heldig att få smaka här för lite sedan. Det var en spansk exportör som kom till Oslo och gärna ville ha en prat. Så jag fick med mig några små varupröver därifrån. Det är ju något som är värt att tänka på för norske ysteri, för det här är små producenter I Asturias och ellers lite sör för Picos de Europa in mot Madrid, område där, vad heter det, Castilla y León, och ja, som har gått samman och så har de danna en exportorganisation som då säljer ostarna där. I vart fall ute I världen. Det kan gå till att de säljer det I Spanien också eller om de gör det själv. Det vet jag inte. Så förlöpig så har de kommit in I Asien, I Hongkong och säkert andra platser. Och de var alltså I Norge och Sverige för de önskar att få sålt ostarna sina här. Så I denna ledning så snackar jag med de. Så kanske en eller annan tar in, jag vet inte vem andra de har snackat med, om de har snackat med någon andra, det har de säkert, sedan de tog turen. Ja, kanske så kommer någon av dessa ostarna I en norsk butik på ett eller annat tidspunkt. Vi kan nog se hvordan de ser ut da. Det här är två blommugostar. Till högre här. Jag hoppas jag fuskar lite. Den största som är närmast heter Malata. Och den andra heter den lilla, lite gulaktiga I bakgrunden där, heter Tres Mil. Det tror jag det heter då på spansk. Kanske det betyder 3000. Det vet jag inte. Så har vi en ost här. Där ja. Som heter Reis Silo Bianco. Och så har vi den där som heter Cassin. Det är en DOP-ost för övrigt. Det är den Reisillo Bianco, jag vet inte. Är en färsk ost, väldigt syrlig. Har mjölksoppskorpe. Den är inte så god att se här, men det har den. Den har varit vakuumpackad, så då försvinner det lite. Eller Geotrichum candidum, så det heter. Kremete är färsk, väldigt syrlig. Så nu har den leje mitt kjøleskap I 14 dagar, så den har kanske dratt sig lite till, det vet jag inte. Cassin är lite fastare. Den första var kumelksost, de är alla kumelksostar, de är alla av råmjölk. Och faktiskt all mjölk är från Holstein. Kyr. Så sånn er nå det. Den der är sånn halvmyk, altså halvfast halvmyk. Så det är nå det. La Malata, den osten där. Ja, råmjölk, animalsk løype. En dubbel eller triple cream ost, blå mugg, så den är på en måte feit och mjuk, lite sånt sydtysk stil, säger de själv I alla fall. Men den här är en mer fransk stil, form d'Ambert. Som ett sånt traditionell cylinder. Den är vaska I iscider. Asturisk iscider. De har ju långa traditioner med cider I Asturias.
Men de har vært veldig sånn konservative i forhold til at den skal være tørr og sånn. Nå har de begynt å utvikle det litt og kommet med issider. Issider er jo noe vi kjenner, selv om sider ikke så, ja, så sider er jo gammelt i Norge også, men det har skjedd veldig mye på siderfronten her i landet. Sånn er det. Så de som kanskje da har enda lengre sidetradisjon, har begynte å utvikle seg og tenke at vi må tenke litt nytt også. Så sånn er det. Jeg tror jeg begynte med å smake på den her. Jeg syns det lukta veldig mye syrlig her. Nedbrytinga i skorpa er der jo. Litt sånn smøraktig. Den er nok litt strammere enn det den ville ha gjort for eller ville ha vært hvis jeg hadde smakt den for 14 dager siden jeg fikk den. Og den er også litt mer smultrete. Men det var en liten sånn fin. Det hadde litt mer karakter enn jeg forventa at en kumelksost har. Det er nok litt sånn i eldste laget, men det var en fin ost. Jeg syns jo generelt at geitostene er bedre enn disse modne kremostene. Og geitemelk får mer karakter enn kumelksostene. Men det her var faktisk ganske ålreit. Fint salt. Veldig syrlig. Og det syns jeg er bra, at den har syre. Så det her er jo kanskje den vanskeligste av dem, i og med at det er en fersk ost, for så vidt. Ja. Den er jo litt sånn kona, tønne, ikke tønneforma, men litt sånn korn, da, i Og det er rundt et kvart kilo. Så det, ja da, den jeg kunne ha godt ha spist den for 14 dager siden. Men det er ikke plagsomt. Det svir ikke. Jeg kjenner bare at den sitter litt i ganen. Krem. Kanskje litt gras, hvis ikke det har forsvunnet helt med alderen. Undrer meg det. Ja. Fint. Vi prøver oss på kasin. Det er altså da en ost med beskytta opprinnelsesbetegnelse. Litt sånn Jeg må bare se litt her. Ja. Oh, jøss. Ja. Veldig kraftig. Veldig markant. Ser så uskyldig ut. Fantastisk fin. Men du må tåle at den smaker kraftig, altså. For det gjør den. Utrolig kraftig ost. Ja. Morsomt. Ja, det er noe av det sterkeste jeg har smakt av, hvis det ikke er den sterkeste jeg har smakt av den type ost, da. Som er på en måte en vanlig fast hvitost. Den er jo litt sånn smuldrete.
Så jeg vil jo si at den er halvfast heller at den er halv mjuk, for å si det sånn. Men veldig morsom. Er uten skorpe. Det her var snorlig. Det var morsomt. Veldig godt. Kasin der altså. D.O.P. Kommer fra Asturias. Yes. Kjekt. Da må jeg jo over på noe litt mer kremaktig. Å, sitt, det er vanvittig. Her er det snakk om lang smak, altså. Denne sitter definisjonen på om det er lang smak og ettersmak, liksom sånn, sitter den i 15 sekunder eller lenger, eller gjør den ikke det? Så, da prøver vi den kremete La Malata, var det den hette? Her var det, La Malata, som var litt sånn i den bavarisk-tysk-sytyske tradisjonen. Kremete. Det var den absolutt. For vi som er vant med andre litt kraftigere oster, så var den her veldig, veldig mild. Den mest kjente blommekosten fra Asturias er jo Cabrales, og det her er stor forskjell. Nå har jeg fått Cabrales i Spania, som var mye ferskere enn det vi normalt får i Norge, som var mye rundere og finere i smaken. Den her var veldig mild. Så det her er typisk sånn nybegynnerost, men det var behagelig. Fin. Jeg tror jeg kunne ha et fint marked i Norge hvis noen vil gjøre det. For det er ikke alle som spiser blommegost som nevner, men hvis vi har de så kraftige og opulente, for å si det sånn, at heller skal være litt sånn balansert og fin i smaken. Og det her er en ost jeg godt kunne hatt på frokosten lørdag og søndag. Det var å spise sånn frokost. Så det er veldig ålreit, det. Så, men la vi smake den siste da. Tres mil, som da er en Fourme d'Ambert-variant, eller type, stil, alt det som. Fourme d'Ambert kommer fra Auvergne. Fourme er jo et gammelt ord for ost, som kanskje da starten stammer fra form. Så vi skal ikke gå inn i den. Og den her var da vasket med is-sider, så den har jo en skorpe. Ser dere litt sånn gulaktig skorpe, det er jo naturlig. Ja, og jeg merker ikke mye til sideren her, det må jeg innrømme. Ja, i sider er jo ganske søt, veldig søt, så den var det ikke, men en veldig behagelig ost. Jeg må innrømme at Fourme d'Ambert er ikke en ost jeg spiser så veldig mye av. Jeg er på den type blommegost, så er jeg mer på Bleu d'Auvergne, som jeg synes er en fantastisk fin blommegost. Det her er jo en nevø fra samme område. Som de da har på en måte kopiert, men gjort en vri i forhold til at de har vasket osten med issider da. Og da bør den jo også spises med issider. Ikke så mild som den første, litt mer fart inn. Veldig kremet og fin, smørbar på brødskiva eller på hva det måtte være.
kjeks eller hva det er. Så veldig fin, veldig balansert i smaken. Så det, den ligger faktisk og modner en måned før den blir vasket med issider. Sånn, så 2 til 3 måneder er den modninga. Den første her har 3 til 4, så den er litt eldre. Det skulle den jo for så vidt ikke helt tru i forhold til at jeg syns den siste var litt mer sånn, eller hadde litt mer pondus, da, for å si det slik. Så ja. Så den her blir produsert ikke i Asturias. Den blir modna i Asturias. Den blir produsert rett utafor, eller i, alt etter som, hvor du definerer det. Valladolid, tenker jeg det heter. Det er jo hovedbyen for de som er opptatt av vin, i Ribera del Duero. Som har masse fantastisk fin vin. Så der er en annen som kanskje ligger i by som heter Penyafil, som ligger midt i vinområdet, som er litt mindre, da. Men Valladolid er da hovedbyen i det området. Men så blir den altså da tatt opp til Asturias og modna der. Sånn. Så det, så vet du det. Ok, det gjelder jo for så vidt også den andre blommekosten, den der. Det er produsert i samme område. Og blir da tatt til Asturias for å bli modna. Det er sånn som det gjør. Det er mange som gjør sånn. Så det var det. Ja, så litt sånn nordspanske oster i dag. Norge er jo ikke utskjemt, bortskjemt heter det kanskje. Bortskjemt med spanske oster. Masse manchego av varierende kvalitet. Det er det jo her. Ellers så er ikke det så himla mye annet sånn på regulær basis. Så vi kunne trenge litt mer spansk ost. Det kommer jo litt forskjellig inn sånn av og til. Det gjør det jo. Så det. Men det hadde vært fint hvis noen kunne se på de her og vurdere om det var noe å ta inn, hvis noen har fått muligheter til det. Så det var det for dagen i dag. Så ha en fortsatt fin ettermiddag. Så takk for meg.